Takk for det, president. Takk til komiteen for arbeidet som lagt ned i denne saken. Vi har lang og god erfaring i Norge med utenrettslig klagebehandling. Tilbudet på forbrukerområdet baserer seg i hovedsak på en modell som består av Forbrukertvistutvalget og bransjevise klagenemnder. I tillegg så megler Forbrukerrådet i saker som hører inn under Forbrukertvistutvalgets saksområde, før saken da eventuelt bringes inn for Forbrukertvistutvalget. Tilbudet likevel ikke helt dekkende for alle varer og tjenester hvor det inngås kontrakt mellom forbruker og næringsdrivende. Og det både fordi ikke alle bransjer har klagenemnder som helt dekkende for bransjen, og fordi forbrukere handler i økende grad over landegrensene. De bransjevise klagenemndene holder ikke alltid tritt med bransjens utvikling av produkter, noe vi for eksempel ser når det gjelder kompliserte investeringsprodukter i finansbransjen. Derfor det pågående arbeidet med en gjennomgang av forbrukerpolitikkens virkemiddelapparat viktig, noe jeg skal komme litt tilbake til. Når det gjelder handel over landegrensene, så foregår den både over internett og i forbindelse med reiser eller opphold i utlandet. EU arbeider med å høyne forbrukervernet både nasjonalt og ved handel over landegrensene, og vedtok derfor i 2013 2 rettsakter som har som formål å etablere et tilbud om utenrettslig klagebehandling av god kvalitet for de fleste forbrukerkontrakter. I tillegg skal det etableres en nettbasert klageportal som gjør det enkelt for forbrukere å klage i saker oppstått ved netthandel over landegrensene, en stadig økende handel. Dagens forslag som vi behandler her omfatter en modell hvor kravene til nemnder i stor grad harmoniseres, dels ved en godkjenningsordning for de avtalebaserte nemndene, og dels ved endring av lover og forskrifter som regulerer øvrige nemnder. Nå kommer vi med andre ord nærmere en felles helhetlig lovgivning for klageorganer på forbrukerområdet. Det videre vår vurdering at Forbrukerrådets lange erfaring med megling og at det kan vises til gode meglingsresultater gjør det mest hensiktsmessig å legge denne oppgaven til Forbrukerrådet per i dag. Det bra at sentrale aktører som blir berørt av forslaget i store trekk positive til det som nå foreslås. Det likevel verdt å minne om at en del aktører kritiske til Forbrukerrådets rolle som pådriver for forbrukerinteressene, og at den rollen kan være vanskelig å forene med nøytralitet i saksbehandling overfor partene. Vi ser at partenes tillit til meglingsorganet avgjørende for at tilbudet skal tas i bruk og fungere godt, og vi viser igjen til det pågående arbeidet med å vurdere det forbrukerpolitiske virkemiddelapparatet, hvor roller, oppgaver og organisering vurderes nærmere. Det også hensiktsmessig å legge meglingsoppgaven til Forbrukerrådet på dette tidspunkt, men vi ser frem til en nærmere vurdering på det området. Forbrukerpolitikk et område i rivende utvikling, og vi tar i dag et viktig skritt på veien for å styrke forbrukernes rettigheter.